Lovet være Jesus Kristus. Påskevigilien er høydepunktet for påskeuken, og det er høydepunktet for hele kirkeåret. Da kommer vi sammen som troende mennesker for å våke, for å se den tomme graven, og for å møte den oppstandende Kristus. Og som egentlig i enhver messe, så er det høydepunktet møte med den levende Kristus i Eukaristien. Men denne liturgien på påskenatt er veldig spesiell. Den har fire deler, og disse fire delene baserer seg på, vi kan kalle det fire ord eller fire symboler. Og det er lyset, ordet, vannet og brød. Og vi kan legge merke til at alle disse fire elementene sier oss noe om hva det vil si. Vil si å være menneske. Hva vi trenger for å være mennesker. Uansett om det er i vårt fysiske liv eller i vårt åndelige liv. Lyset trenger vi fra solen. Vi trenger solens varme. Men vi trenger også lyset fra Gud. Vi trenger Guds nærvær i vårt liv. Ordet som vi kommuniserer med mellom oss, det er viktig for at vi nettopp skal være den vi er, for å være mennesker. Men ordet kommer til oss også fra Gud, og det er livgivende. Det er han som har skapt oss ved sitt ord. Vannet er livsnødvendig. Vi trenger det for å leve. Alle skapninger på jorden trenger vann for å leve. Og vi trenger også det levende vann som Gud gir oss, hans nåde som strømmer fra hans hjerte. Og ikke minst trenger vi som mennesker til vårt liv brød, vi trenger mat, vi trenger føde. Og da Gud kom til jorden, så kom han også for å gi oss åndelig føde i form av brød, i form av Jesu legeme og blod. Så disse fire delene av liturgien sier oss noe om vår menneskelighet. Og det som er så fantastisk er at Jesus, vår oppstandende Herre, han fornyer alt dette i oss. Og selv om solens lys skulle ta slutt, selv om vi dør, selv om vannet skulle ta slutt, når vi dør så har ikke vannet lenger noe nytte for oss. Selv om vi på en måte forsvinner ut av denne verden, og dør vi også, sånn som Kristus på korset, så gir han oss nytt liv. Guds lys forsvinner aldri. Guds nåde, vannet, ordet fra Herren, det levende brød som han gir oss, næring, det forsvinner aldri. Så derfor når vi kommer sammen på påskevigilien, så blir vi fornyet i Kristus. Vi blir nye mennesker ved hans oppstandelse. Og det er det vi feirer. I en av påskesalmene så synger vi at Kristus har vunnet, og jeg har vunnet. Vi blir fornyet som mennesker. Vi blir nye ved hans oppstandelse. Og det er det glade budskapet som vi feirer under påskevigilien. Praise the Lord.